Da tror jeg vi tar bare på prosjektøren den første. For legg merke til en ting på den første her. Her ser du at de har to forskjellige grunntall, altså hver eksponent har sitt eget grunntall. Altså du har en treer der og en treer der. Og når de hadde sitt eget grunntall, så må vi plusse. Her derimot, her er grunntallet felles for begge to, altså den toeren der, som er grunntallet der, den er felles for både den minus treeren og den sjueren. Og i det tilfellet, ser vi, så skal det være ganging mellom tallene, slik at det blir minus 21. Mens her, når du har egne grunntall, så er det plussing. Så der ser vi av en sånn huskeregel i hvert fall om når det er plussing i eksponenten og når det er ganging av eksponenter. Det kommer an på om de har egne grunntall eller ikke, eller om de har et felles grunntall. Begrunnelsen for at det ble som det ble, det var det jeg visket ut og så vi så på i forrige time. Da så vi eksempel på det, og så vi hadde kanselleringer om ikke rart. Og vi bare ganget ut dette her, og da så vi hva det ble. Så det begrunnelsen. Det jeg nå sier her nå om at de har et felles grunntall, det på en måte en huskeregel. Og den matematiske begrunnelsen var det vi skrev ut på tavla i forrige time, som vi håper dere skrev inn i kompendiet. Tusen, det er, kan vi også skrive som 10 ganger 10 ganger 10. Nå er vi på side 28 i kompendiet, midt på side 28. Den kjøper dere. Og hvorfor, hvis vi har en regel på det, hvorfor er det 3 tiere og ikke 4 tiere da? For det er 3 nuller. Men dette kan vi skrive på en litt bedre form da. 10 oppmøyd i 1, 2, 3, i tredje. Og hvis vi tar 1, 2, 3, 1, 2, 3, når vi har 6 nuller, så det er 10 i sjette, og det er samme som en million. 10 i sjette, 1 million, det betyr at vi skal ha 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10 ganger 10, 6 ganger. Og det betyr at vi har bare 6 nuller. Så legg merke til en ting. Her er grunntallet 3. Hva er grunntallet her? 10. Hva så gjør at 10 skiller seg ut fra alle andre grunntall? Altså, 3 i 7 her nå. Kan vi si at det er 3 og så 7 nuller bak? Nei. Men når vi har her da 10 og så 6, hva kan vi da si? At det er samme som 1 og 6 nuller bak. Slik at når vi har 10 som grunntall, så skiller det seg ut. For da kan vi bare ta det tallet der, og så legger vi til like mange nuller. Og det står ikke i kompendiet, så hvis vi slår det på side 28, og så skriver vi noe sånn som grunntallet 10, grunntallet, kan alle skrive det rett i kompendiet, grunntallet 10 skiller seg ut fra alle andre grunntall, fra alle andre grunntall på hvilken måte? Grunntallet 10 skilles ut fra alle andre grunntall på hvilken måte?
at eksponenten er lik antall nuller. Eksponent er lik antall nuller. Skrev det ganske kompakt da. Grunntallet 10 skiller seg ut fra alle andre grunntall. Eksponent er lik antall nuller. La oss se på 0,001. Eller la oss gjøre det på en annen måte. La oss se på det her. 1 delt på 1000. Er dere enige at det er det samme som 1 delt på 10 i tredje? Ok. Nå står den der nede i kjelleren. Men kjeller, folk skal til å si, er vanskelig å håndtere og vil på død og liv ha den opp. Og hvilken pris må vi betale for å få den her opp i den vanlige etasjen, opp fra kjelleren? 10 minus 3. Det er prisen vi betaler. Så nå har vi fått den her opp fra kjelleren. Og prisen vi betaler er at det er en minus der. Svaret hun spurte om er om dette er samme tingen, kan velge det ene eller det andre? Ja, dette er samme tingen. Det samme kan du skrive et svar. Hvis det ikke eksplisitt står at du skal gjøre det på den ene eller andre måten, så er dette like bra som dette. Ta opp kalkulatoren alle sammen, og regn ut. Skriv 1000,0 da, så får dere det i desimalform. 1000,0. Og så tar dere 1 del på 1000,0. Hva får dere da? En del på 1000. Da får dere en tusendel. Men hvis dere får det på, det dere kan gjøre da, for å få det på desimalform med komma, så skriver dere 1 del på 1000,0. For da tvinger dere kalkisen til å gi det på decimalform. Hva dere får da hvis dere skriver det på 1 del på 1000,0? Altså hvis dere skriver sånn. 1, og så sånn blir det vel. Og så 1000,0 kan dere skrive. Og da får dere 0,001. Det stemmer. Så det her er milli. I hvilken sammenheng har dere hørt om milli? Har dere hørt om millimeter? Og milliliter? Og millimeter, den er, skal jeg si, det er så mye. Og det er en tusendels meter. Det er en tusendel av en meter. Altså en millimeter er så mye. Og det er en tusendel av en meter. Men det kan være millisekund, kan det være. Det er en tusendel av et sekund. Så det som er poenget da, da er det 10 minus tredje. Men søren, det er jo bare to nuller her bak komma. Det står noe 3 der. Stemmer ikke dette, eller? Riktig. Det som blir sagt her, det er at det her er antall komma du skal flytte kommaet på. Og vi skal flytte 3 plasser, altså 1, 2
og 3. Slik at du har flytting 1, flytting 2, og da har vi bare kommet dit, men vi skal helt bak, flytting 3. Derfor så blir vi litt lurt av det. Det er bare 2 komma her nå. Så skal vi ta en liten test. 10 i minus 7. Hva det lik? Det 0, bam, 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 bam. Hvor mange nuller da? 1. 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det rett. Bra. Hvis vi skriver et tall, og dere som økonomer, og hvis dere skal styre land, da det ikke bare millioner dere skal forvalte, men kanskje milliarder, så det ofte store tall. Så hvis vi ser på et kjempestort tall, som for eksempel 452, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, så kan det her skrives på 4,52. Altså, vi velger å sette et komma her, og så begynner vi å telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det var 11 plasser vi måtte flytte kommaet. Og for å flytte kommaet på den måten der, hvilke grunntall er det som kan være lurt å bruke da? Det er ikke lurt engang, du må bruke det. Du har ikke annet valg. 10 oppøyd i 11. Det her er antall, når det står pluss her, så er det her antall plasser du skal sette til høyre. Men hvis det minus da, så er det antall plasser du skal ha til venstre. Så du kan se på det sånn her altså. Hvor mange nuller du skal legge til, eller ta 0,0 etter henne til venstre nedover. Det er det fortegnet som bestemmer. Det fortegnet der. Bra. Og det her, det kalles standardform. STD-form. Skriv litt kort på tavla. Standardform. Mens det her er normalform. Normalform. Og som sagt, hvis dere skal styre med store tall som økonomer, eller lange avstander som logistikere, så er det ofte lurt å skrive på den måten her. For at ikke kan det fort bli vanvittig store tall med mange nuller, og det er ikke hensiktsmessig. La meg ta ett eksempel, og alle kan slå opp nå på side 29 i kompendiet. Side 29. Og da skal jeg bare hente et eksempel på hva som, bare for å vise en teaser og hvor viktig det her med eksponenter er for dere som skal studere økonomi. Jeg tror ikke dere har hørt om det før, men jeg spør likevel, hvor mange av dere har hørt om Cobb-Douglas-funksjoner opp med han? 1, 2, mindre enn 5. Men dere kommer til å høre om det i et fag som heter mikroøkonomi. Og det sier noe om produktfunksjon. Hvis vi nå ser på side 28, så ser vi det at i mikroøkonomi lærer man blant annet om Cobb-Douglas produktfunksjon. Det er funksjoner som beskriver en output når vi har en eller flere input-variabler. Det har ofte noe med produktfunksjon eller nyttefunksjon å gjøre, og det kan bety at for eksempel da, at hvis Glamox har to forskjellige råvarer når de skal lage en lysarmatur. Og hvis du har to forskjellige råvarer, eller fem forskjellige råvarer, så tar du så mange enheter av hver råvare inn, og hvor mange lysarmaturer får du ut da som produksjon, gitt at du har de begrensningene på råvarer. Så det kan si noe om produktfunksjon, og hvis du har så mye nytte av den ene, og kanskje dobbelt så stor nytte av den andre, hvor mye får du ut da som output, som nytte til syvende og sist?
Det her vil dere lære mer om I mikroøkonomi til høsten. Og da får dere sånne såkalte Cobb-Douglas-funksjoner, som veldig velkjent I økonomiverden. Og jeg vil bare skrive en liten eksempel på det, en definisjon. Definisjon på en, jeg skriver bare CD-funksjon I. Cobb-Douglas-funksjon, og nå vi på side 29. Og den på formen, kanskje en Cobb-Douglas-funksjon, som på formen Y da, som produksjon, det en sånn standardnotasjon som økonomene bruker. En konstant gange K opphøyd I alfa, gange L opphøyd I beta. Der. Y lik produksjon, K lik kapital, L lik arbeidskraft, kraft, og A lik konstant, alfa konstant, og beta lik konstant. Når vi skal modellere og beskrive økonomiske system, eller logistiske system, så det ekstremt viktig å forstå situasjonen slik at vi har hensiktsmessig notasjon. Og det å bruke litt tid på notasjon som sådan, en veldig god måte å sette seg inn I problemstillingen på. Dere enige I at K for kapital en hensiktsmessig notasjon? Det jo enkelt K for kapital, men hvorfor kaller vi ikke det her for A da? Hvorfor L? Labor, ja. Det engelsk og betyr? Det betyr arbeid. Og derfor så det her på en måte litt internasjonale notasjoner da, så vi burde kanskje satt K for capital da, eller kapital heter det, hvordan skrives det på engelsk? Med C, ja. Men C-en ofte forbundet med constant, derfor så ønsker vi å unngå det her da. Og for ikke komme I den konflikten med C for constant, så valgte vi, eller økonomene valgte K. Det her, alfan og betan, det jo våre eksponenter. Og hva grunntallet? Og hva grunntallet? Så her har vi forskjellige grunntall, ser du. Og da ser du at da kan vi ikke flytte eksponentene opp sammen med hverandre. Siden de har egne forskjellige grunntall, så lever de sine egne liv. Men hva kunne vi gjort hvis K og L var samme grunntallet? Hva kunne vi gjort da? Ja, altså hvis K og L hadde vært samme grunntall, da kunne vi ha plussa dem. Fikk dere med dere dette? Det var de reglene vi hadde I sted. Så hvis vi har noen eksempel nå på dette her, nederst på side 28, nei 29 det, så det her eksempel på en enkel Cobb-Douglas-funksjon, og da spør jeg hva slags koeffisient foran har den øverste? Det tilsvarer A lik 0 foreslått, det riktig? 0 ganger x, 1 ganger x, 2, hva det blir? Det blir 0. Så hva I den øverste der, x1 ganger x2, hva slags koeffisient har vi foran der? En usynlig ener, ja. Og hva k nå, det og x1 da, hvis vi har to produkter, for eksempel sånn som på Glamox? Og hva alfaen vår?
Ja, og betaen? Det riktig. La oss nå se på nummer 2. 3,2 ganger er x1 opphøyd i 1,5 og x2 opphøyd i 3. Hva er alfaen da? Ja, 3,2. Og hva er eksponenten? 1,5. Og den andre eksponenten? Ja. Legg merke til følgende ting. Det her står ikke i kompendiet, så da kan dere skrive ned på side 29. Side 29, skriv det ned. Notasjon. Hvis du har en størrelse x, så er det her eksponent. Mens det som står nede, det er ofte et navn. Eksempel. Hvis vi har for eksempel Glamox da, hvis de har noe ikke greie på det her, da må jeg si at du må ha litt stål for å lage selve lysarmaturen, og så må du ha lyspæra, bare for å si det. Så råstoffet til Glamox for å lage lyspærene i taket er stål og lysrør. Så da kan jeg skrive at det her er for eksempel 7,9 gange x antall lysrør i tredje gange x antall kilo stål opphøyd i femte. Konklusjon. Det som står nede, det er forbeholdt vår egen fornøyelse i form av navn. Der kan vi gjøre det vi vil. Som regel så bruker vi bare x1 og x2 for å skille dem. Men vi kan det x lysrør eller x stål, kan vi også gjøre. Hvis det står noe oppi toppetasjen der, så betyr det noe helt annet. Da er det mye mer enn bare et navn. Så det er stor forskjell på om det står oppe eller nede. Nede, da gjør vi hva vi vil. Finner på gode navn. Mens oppe, da er vi strengt bundet av matematiske regler. Det var noen som kom til meg i pausa og sa at de elsket kvadratrøtter. Og nå kommer vi til kvadratrøtter. Jeg husker ikke om de elsket eller ikke gjorde det. Jeg vet ikke. Men nå er kvadratrøtter, side 30 i kompendiet. Gi meg litt tilbakemelding. Det vi har gjort så langt. Hvor mye av dette har vært kjent? 100%, 50%, 20%, 70%. Hvor mye har dere sett av det her før? 70? 80? Mye? 70%? Har dere sett det? Forkurset så har jeg sett det meste. Men dere andre som ikke har vært på forkurs, hvor mye har dere sett av det her før? 80%? 90? 50? 90? Ok, så det er repetisjon så langt. Går det for fort, eller går det for sakte? Det er ok? Ja, ok. Dere får heller bremse opp da, hvis det går for mye. Men det her med kvadratrøtter, det er litt sånn klønete. Så det tror vi skal spandere litt tid på, selv om vi også gjorde det på forkurset. Så går det på side 30, kvadratrøtter. Husker dere hva jeg sa om kvadratrøtter? Kvadratrøtter, det er bare en kul notasjon for en halv. Og det er egentlig, faktisk, alt dere trenger å vite. Så hvis alle slår opp på side 30,
så bare skriver vi ned det her. Det ene setninga, og så vi ferdig med kapitlet. Det eneste vi skal skrive at kvadratrota bare en overhipp måte å skrive oppøyd en halv på. Ferdig med fem sider. 1,5 kvadratrot. Og der står ikke kompendiet, for vi kan ikke skrive en sånn ting I et kompendium. Men vi skriver det nå, og vi skriver det øverst på side 30. Kvadratrot lik en hipp måte å skrive opphøyd I 0,5 på. Da vi ferdig. Neste kapitel. La oss bare, ikke være fullt så brutale og ta bare et lite eksempel. På side 30. Eksempel. Og der står ikke kompendiet, så vi bare skriver det ned midt på side 30 et sted. Så vi tar et litt annet eksempel. Kvadratrot av 17 I andre. Kvadratrot av 17 I andre. Og så bruker vi, hva vi skal kalle det her da? Hva vi skal kalle denne regelen her? PKs regel. Det ikke en regel heller, vet du. Det for så vidt ikke en... PKs kommentar, kanskje. Kommentar. Huskregel, det. Huskregel. Hvis vi vil ha bort den kvadratrota der, hva gjør vi? Vi bytter kvadratrota med oppi eksponenten. Og da gjør vi det, da. 17 opphøyd I en halv. Hvor mange grunntall det her? Har de en hversin grunntall, eller har de et felles grunntall? De har et felles grunntall, ja, og det grunntallet 17. Hvilken regel gjelder da? Skal vi gange eller plusse? En halv gange to. Et eller annet, for eksempel 17, opphøyd I andre, og kvadratrota av det, det slår hverandre ihjel.
Så det å ta kvadratrot av en ting og deretter ta ting i andre, da har det gått fram og tilbake, og du ender opp bare med 17. Er dere enige? Ta fram kalkisen alle sammen. Regn ut dette der, minus 35, og så tar du kvadratrot av minus 35 på kalkisen. Hva får dere da? Minus 35 på kalkisen. Noen får error. Det er noen. Mens andre får Hva får dere da? 5,9. Dette her er komplekse tall, og det skal ikke vi lære overhovedet i det kurset her. Så i vårt kurs i vårt kurs kan vi ikke ta kvadratrot av negativt tall, det går ikke, da får du error på kalkisen. Men det er en stor matematisk teori på, du kan gjøre det likevel, men det ligger ikke innenfor vårt kurs. Hvis dere går inn på HiMoldeX, og så går dere på alle emner, og så går vi inn på matematikkurset vårt, og så går vi på materiell for emne, og så går vi på dokumenter, og så går vi på eksamen. Da tar jeg bare og laster ned en eksamen slik at vi kan se på den litt grann, slik at dere ser et eksempel på hvordan dette kan være. Dette var eksamen som var i fjor. Dette, det første, og alt dette ligger åpent på HiMoldeX, dere kan laste ned og se. Dette er et økonomisk eksempel på en liten bedrift som lager varmtvannstanker, og som har en kostnad og har en inntekt. Så der ser vi hvordan vi skal bruke den matematikken vi har lært til å anvende i økonomiske sammenhenger. Og da skal vi finne frem til enhetskostnader og enhetsinntekter. Neste eksempel. Innbyggerelastisitet. Er det mange som har vært i New York her? Opp med han. Har vært i New York? Ja, det var en hel gjeng. Der er det sånn at vi kan se på elastisiteter som vi skal lære om i det kurset her, som du også vil lære om i andre kurs, og der vi skal lære blant annet dersom, i dette tilfellet, innbyggertallet i New York øker for eksempel med 200.000, hvor følsomt er da gjennomsnittstida som folk bruker fra de går hjemmefra til de er på jobb. Det er grovt etter en time dette her, da de tar i New York i snitt. Så hvis innbyggertallet i New York øker med 200.000, så vil det sette enda større press på kollektivtransportsystemet,
som gjør at alt vil gå litt senere. Og hvor følsomt dette der? Og det sånne ting vi også skal lære om I det kurset her nå, og vi skal gjøre matematikken rundt det. Og der har jo noe med logistikk å gjøre. Transport. Så kan vi ta et eksempel til. Her det Moldegård Maritim Logistikk, som driver med services related to shipping, transport and logistics. Men det vi skal gjøre her, det bare å se at det firmaet skal gjøre investering I nytt datasystem, og for å investere I datasystemet så har de ikke egenkapital, så de må ta opp lån. Og de har fått to typer lån, et annuitetslån og et serielån. Og vi har fått to tilbud, og vi skal finne ut hvilken av dem som best for oss med de avdragene vi vil ha, og om hvem av dem som dyrest. Så det her en del av finansmatematikk som vi skal komme til etter hvert. Og det her bare ett av flere eksempel på økonomiske og transportmessige, logistikkmessige eksempel som vi skal bruke matematikken til sammen utover høsten. Derfor så spurte jeg dem av dere som var på forkurs. Det kanskje litt tidlig å spørre om det enda, da, men ser dere for dere at matematikken her kan være hensiktsmessig å ha for dere som logistikere og økonomer. Så jeg håper det at når vi nå bare har hatt 4 timer, at dere får I hvert fall en liten innblikk I svaret på spørsmålet hva vitsen med å ha matematikk? Så da foreslår jeg at jeg legger ut alt dette her på video I løpet av kvelden, og I morgen så blir det nye kompendium I trykkeriet som kan kjøpes på Odin Bok og Papir, og på torsdagen så fortsetter vi.